Det har vært påpekt mange ganger fra denne talerstol hvor viktig oppdrettsnæringen for vårt land. Men det kan egentlig ikke sies ofte nok. Norsk sjømateksport setter årlig nye rekorder i volum, og eksporten på 25–30 milliarder kroner årlig. Mange selskaper tjener gode penger og bidrar til god sysselsetting, ofte i distriktene. Næringen derfor viktig, også i forhold til den globale matvaresituasjonen, som tilsier at vi må bruke våre fortrinnsressurser fullt ut for å bidra til å møte verdens økende matvarebehov. Og havbruk et av de områder hvor vi internasjonalt konkurransedyktige til å delta i det ansvaret. Samtidig så næringen en usubsidiert næring. Men det også en næring, som sårbar for de miljøutfordringer som settes, fordi at det foregår i våre fellesarealer. Og derfor så skal det være et betydelig fokus på den miljømessige bærekraften i næringen. Både fra næringen selv og fra myndighetene. Men det må også være slik at reguleringene bærekraftige, ikke bare miljømessig, men også økonomisk, slik at verdiskapingen og arbeidsplassene kan utvikle seg positivt. Dette en vanskelig balansegang, og det har vært en rekke eksempler på at balansegangen ikke har vært helt vellykket. Særlig gjelder dette i møte mellom departementsoverskridende underliggende organer. Og derfor det viktig at forvaltningen god, pålitelig og forutsigbar, slik at aktørene ser at de får likebehandling. Og det dette representantforslaget tar utgangspunkt i, nemlig praktiseringen av akvakulturlovens paragraf 30, som ikke har vært i tråd med den alminnelige rettsfølelse, fordi det ble oppfattet som uklart om det var lovhjemler for de sanksjoner som ble nyttet, og enda viktigere om de var forutsigbare, og ikke minst i tråd med den vanlige rettsfølelse. Det har vært vist i forslaget til at Sivilombudsmannen har vært inne i bildet, og at det begrunnet tvil om gebyret var innenfor Grunnlovens paragraf 96. Derfor det bra at det tidligere regelverket i reaksjonsforskriften ble opphevet, og at vi har fått en ny forskrift. Og så jeg glad for, og helt enig med statsråden i, at det hensiktsmessig å se nærmere på akvakulturlovens paragraf 30, særlig når det gjelder gebyrutmålinger og forholdet til domstolene. For det uholdbart at havbruksnæringen skal leve med at det kan stille spørsmål ved næringens rettssikkerhet. De har mange andre utfordringer, både til egen virksomhet og til samarbeidet med og forholdet til myndighetene. Og derfor det utmerket at det varsles i hvert fall en sak til Stortinget om dette. Tilbaketrekking av konsesjoner, som også omhandlet i forslaget, jo et veldig godt eksempel på rettssikkerhetsproblematikken rundt forvaltningen. Og det viser at det stort behov for avklaringer. I disse tilfellene så skjedde det tilbaketrekking av konsesjoner i lang tid etter at selskapene hadde forholdt seg til opprinnelig tildeling, og hadde investert millionbeløp. Dette rotet, om vi kan si det sånn, ble til slutt avsluttet med enda mer uryddighet ved at 4 av 5 selskaper etter stort politisk trykk fikk ekstra konsesjoner, uten at det faktisk var mulig å finne konkrete argumenter for at det 5. selskapet var utelatt. Denne typen episoder uheldige, og viser i hvert fall at det behov for et mye mer avklart regelverk. Og i forhold til det, så jo dette en sak som statsråden nå varsler at antagelig vil komme til Stortinget, at man ser nærmere på loven. Og da blir det litt merkelig at, og det ble jo også tatt opp av representanten Nesvik i innlegget før meg, at man ikke følger vanlig praksis, eller det i og for seg ikke vanlig praksis, men at man ikke ser så vidt positivt på noe som man har sluttet seg til, både i merknader og i brev fra statsråden, at man i hvert fall vedlegger forslaget protokollen. Det viktige nyanser i Stortingets uttalelser om saker, og her vi egentlig enige. Alle ønsker at det skal være miljømessig bærekraft, men alle ønsker også at det skal være en stor forutsigbarhet for en veldig viktig næring. Det kunne også opposisjonen understreket på en sterkere måte ved sitt forslag til vedtak.